Hestene er allerede på plass i innhegningen neste morgen. Hver kveld slipper Wes hestene løs for å beite hele natten, med fotlenker på frambeina. Straks etter å ha hentet inn hestene tidlig samme morgen, speider Brad og Wes etter en stor elgokse de tidligere har sett flere ganger på den andre siden av dalen. Etter en solid amerikansk frokost gjør Fred og Jon klar litt ekstra tøy, matpakke, ammunisjon og våpen, mens Wes og Brad saler opp hestene. I dag skal jakta begynne. Kvelden før ble våpnene sjekket etter reisen og prøveskutt bak hytta. Jon og Fred har lite erfaring med ridehester, men disse hestene har et godt gemytt og er vant til å omgås mange forskjellige mennesker. Bare takk i salen med andre. Ja, gikk opp. Yukon-territoriet er delt inn i 20 jaktkonsesjoner. Området i Lone Wolf er et av de minste, men elgtettheten er en av de høyeste i territoriet. Sammenlignet med Norge er elgtettheten i Yukon likevel lav. Brad og Wes skiller etter hvert lag og tar med seg hver sin jaktklient. Brad, Jon og fotografen fortsetter oppover dalen, mens Wes og Fred Roger skal ri opp i fjellet via en liten sidedal. Jon har med seg sin nye Remington 375 Holland Holland med 300 grain Swift-kuler, som har en vekt på 19,4 gram. Ikke nødvendigvis påkrevet til elgejakt i Yukon, men Jon skal kanskje også skyte en grizzly, hvor dette kalibret derimot er å anbefale. En grizzly er ofte mer hardskutt enn en elg. I Yukon begynner storviltjakta allerede 1. august, og elgejakta foregår dessuten litt annerledes enn i Norge. Som oftest benyttes speiding, smygejakt og lokking. Right down to the valley here where you can see the willow trees like this. Yes. Not all the way to the pass, but we're just going to go down there and get on this, stay on this side, climb up if we can, get a vantage point, just last the slope on the other side. Det er lite elg å se foreløpig. Brunsten har ennå ikke startet i midten av september. Håpet nå er at det vil bli noen skikkelige frostnetter, slik at brunsten kommer i gang for fullt. Da vil dyrene også bli mer aktive på dagtid. Den er flott, altså. Det er kjempestore franskåler. The most usually drop them fairly close. Wes og Fred er imidlertid oppe i fjellet i sidedalen, hvor de bare ser en enslig elgku. Foreløpig har ikke oksene begynt å vise interesse for denne kua. I Yukon kan mange av elgkuene bli like store som en stor norsk elgokse.